Jeg heter Hanne, jeg 25 år, og jeg tredje generasjon som driver med lakseoppdrett her i Gratangen. Nå vi på Ventemæra, utenfor Astafjord slakteri, som ligger her oppe. Den skal snart ut på markedet og bli middag til en masse folk. I fjor ble Astafjord hardt rammet av et voldsomt angrep av dødelige alger. Hele 4 millioner laks omkom, og de tilsette måtte permitteres. Hanne og Astafjord Ocean Salmon ønsker å hindre slike algeangrep i fremtiden. Vi ønsker å utvikle enda mer teknologi, sånn at vi kan produsere mer fisk ute på havet. Vi ønsker å skape enda flere arbeidsplasser her i Lille Gratangen i vår kommune, sånn at vi får enda mer tilflytning og klarer å skape mer her i kommunen. Øymær er et nytt og bærekraftig havbrukskonsept. Det er bygd i betong. Det tåler høye bølger og er motstandsdyktig mot is, og det minimerer risiko for lakselus, rømming og farlige alger. Med det nye prosjektet Øymæra så hadde jo ikke dette bare skapt arbeidsplasser på slakteriet og kasseriet i Gratangen, men det hadde jo skapt en masse plasser her i hele nord og hele Norge. For dette prosjektet er et norsk prosjekt. Det skal bygges i Norge, det skal utrustes her oppe i nord, og det skal driftes her oppe i nord. Det vi jobber for nå med det nye prosjektet er å komme seg lengre ut til havs, mer eksponerte områder, og da er vi nødt til å ha en annen teknologi som takler sånne bølgehøyder og fare for ising som kan forekomme når du kommer lengre ut. Prosjektet Øymær er utviklet av leiende norsk ekspertise på offshore-konstruksjoner og verifisert av det norske Veritas. Astafjord er klare for å investere 700 millioner kroner og skape hundrevis av arbeidsplasser langs kysten. Lokaliteten som vi har vært inne på og tanke på å legge Øymær på er jo rett utover her, så det kommer enda mer åpent og får lite skjerming for bølger. Og det vi jobber for nå er å komme oss helt ut hit. Det er tydelig at vi da trenger mye mer avansert og robust teknologi enn det vi har i dag. Forskjellen på det vi ser her, så er et konvensjonelt anlegg, og det nye prosjektet vi går i gang med nå, det er at det er mye mindre arealkrevende. Det vil knapt kreve en fjerdedel av det vi ser på et konvensjonelt anlegg. Så jeg tror med det, den utviklingen og det jeg har lyst til å være med på å skape en bærekraftig fremtidig havbruk. Øymær er ferdig utviklet. Det har gått med 15 000 ingeniør- og forskertimer. Teknologien står bare og venter, og nå brenner tredje generasjons oppdretter Hanne for å ta havbruksnæringen inn i en helt ny fremtid. Store, trygge konstruksjoner langt til havs, i is og bølger, det er noe vi nordmenn kan. Vi ber ikke om penger og støtte, vi ber jo bare om lov.